Hallo alle, velkomne til i hvert fall siste ordinære forelesningstime. Og egentlig nesten siste økt i bitcoin-kurset. Vi nærmer oss for alvor slutten nå. Står at en time nå, pluss forhåpentligvis et intervju med Peter McCormack litt senere i dag. Og et intervju i morgen òg. Skal jeg bare få delt skjermen min her. Få opp presentasjonen. Jeg må minne dere om denne her spørreundersøkelsen teknologivalg. Hvis de ikke har svart på den, fint om de gjør det. Så har jeg òg laga et enkelt spørreskjema for evaluering av kurset. Jeg er litt usikker på om Høgskolen på Vestlandet har standard evalueringsskjema. Jeg tror nok kanskje de har det. Jeg har ikke fått tilbakemelding, så jeg har laga mitt eget. Da må de prøve å svare på. Det er viktig. Viktig òg for å kunne videreutvikle og forbedre kurset. Så det tar dere litt tid å svare på det. Det er ikke mange spørsmål. Det tar ikke lang tid å svare på. Og lenka er her. Så dagens økt. Det blir en kortere time nå, første timen. Fordi Peter McCormack forhåpentligvis kommer på fra ca. ett. Så vi holder på ca. En god halvtime nå. Og da skal jeg si litt om eksamen, som er jo det som stort sett står igjen i kurset. Og gå gjennom noen tema som jeg har plukka ut. Jeg har jo ikke fått noen tilbakemelding fra dere. Og det tar jeg som et godt tegn. Det betyr at de sannsynligvis så har de god kontroll. Så det er bra. Og merk at det blir òg et intervju med Morten Søberg fra Sparebank 1-gruppa i morgen klokka ett. Og temaet er i hovedsak Svalbardpenger, altså et prosjekt som Morten driver. Håper de har anledning til å få med deg. Morten er interessant, har mye interessant for seg. Kunnskapsrik fyr. Og under det hele ligger jo det essensielle spørsmålet. Hva er penger for noe, egentlig? Så altså, i morgen klokka ett skal vi diskutere det. Eksamen, som de vet, 1. desember, onsdag 1. desember, underkant av to uker tid. Den er fra 9 til 15. Ifølge mine registreringer og det jeg har fått tilsendt på e-post, så er det 132 som har levert svar og som kan ta eksamen. Og i og med at kravet er at de må ha svart på arbeidskravet. Ja. Eksamenstiden ble utvida med to timer. Den blir ikke mer omfattende, fordi utvidingen var fordi at noen av dere skulle få en liten sjanse iallfall til å svare. Noen av dere har kolliderende eksamener, så de får kanskje 1 til 2 timer da, så de kan iallfall prøve å gi et svar. Men omfanget blir omtrent så tidligere planlagt. De har altså god tid. Rikelig med tid. Jeg har ikke bestemt meg for opplegg eller struktur på eksamen. Fordi det har vært litt avhengig av hvor mange er det som kommer til å ta eksamen. Opp mot kapasiteten på sensorarbeidet. Jeg har fått med meg to eksterne sensorer som er 3 til sammen. Nå. Så jeg skal vurdere om jeg skal gjøre en todeling i eksamen. Der
en del blir en typ flervalgstyp, alltså avkryssningstyp uppgåva, så då är så sagt mycket enklare censurmässigt och en del to med mer vanliga frågor. Jag har inte bestämt mig ännu, men det är en möjlighet för det. Själv är jag inte så våldsamt glad i den flervalgstyp uppgåva, men det är ju jag ser ju att det är populärt många platser, det är ju på sätt och vis en, det är en rationell måte att göra ändå rätt arbete på, men jag är i tvil om ja, utbyte för dikas och studenter då. Men vi får se, jag har alltså inte, det kan bli den typen, ja, men inte bara den, då blir det i så fall en todelt. Jag måste uppfordra dig om att ge korta svar på uppgåvan, själv om de har alltså god tid. Ingen grund till att skriva massa prosa, för all del, inte göra det. Det gör bara rätt arbete vanskeligare. Vi kommer till att se ett helt speciellt punkt när vi censurerar arbetet. Svar Erika. Leta ett helt konkret punkt, så då vill ingå i den kalla faktaark eller den ja, stötte faktaark som mesosensorer vill bruka. Vill man se ett har det svart på där och där och där punkter, är det punkt tick upp. Och egentligen då prova skrälla veck unödvändig text. Så kort och koncist för all del. Det blir helt säkert räkna uppgåva, liksom har varit gjort och gett tidigare. Viktigt är vis uträkningen, alltså mullräkning. Ta med enheter, nämningar. Det är en viktig del av arbetet för att visa att du har förstått framgångsmåten. Och bara uppge ett svar utan mellanräkning är inte tillräckligt. Låt oss ta exempel med att räkna ut inflation i Bitcoin. Visst du bara hade uppgett 1,77 1,78% så ville jag ha gett bara halvt rätt på det. Visst inte hade visst någon uträkning. Alltså svaret var är för så vitt rätt, men de har inte visst att de förstår att de kommer fram till svaret. Och då komma fram till svaret är faktiskt viktigare än att svaret är 100% rätt. Så pass på då. Och så kan du ju slappa av med att examen blir både på nynorsk och bokmål. Så det skulle inte vara problem med att förstå uppgåvetexten. Men om det är problem, och det betyder ju inte att uppgåvan inte kan vara oklare, men då har du möjlighet till att ställa spörsmål om det, och så ska jag svara lika att alla ser både spörsmål och svar. Det är också viktigt i examenssituationen. De kan spörja om uppgåvor, hvis det är något som är uklart, då må alla få tillgång till samma information. Det är det viktiga här. Och vi brukar då ett verktyg som heter Wiseflow för att både skriva och laga examensuppgåvan, men också då så svar och ge svar på uppgåvan och via det sensorarbete. Någon av dig kan känna kanske det har varit det för någon inte. Men det skulle inte bli på något problem. Det är ingen uppgåva, menar jag, så vill göra det för värt och är problematisk. Så må jag minna dig om alltså heter plagiatkontroll. Sensorverktøyet har innebygd støtte for plagiatkontroll, og det må vi bruke.
Og selv om alle hjelpemidler er tillatende, så vær forsiktig med å skrive og ikke, altså, sitering av tekst. Hvis de siterer tekst, vær tydelig på at de siterer tekst, eller så skal de svare med egne ord. Og de må også de må unngå å samarbeide like mellom, for de i hvert fall ikke blir mistenkte for plagiat, at de leverer like lydende svar. Pass på dette. Det er, ja, styr under dette. Og hva skal de forberede dere på? Altså, forelesningene, presentasjonene som jeg har gått gjennom, det er det essensielle. Alle spørsmål vil i stor grad, jeg vil si 100%, være hentet fra det vi har gått gjennom i timene. Hvis de forstår det, så har de nok grunnlag til å svare på alle spørsmål. Og litteraturen som jeg har oppgitt i pensumlista, den er jo først og fremst for å få hjelp til en utvidet forståelse, altså en bedre forståelse. Gjesteintervjuet er som sagt kanskje mest krydder, men også til hjelp for å få en utvidet forståelse og temaet. Men altså, forelesinger, presentasjoner i forelesingene, det er det essensielle. Og da er det jo de, jeg tror det er, det står 22 her, men nå kommer det 22-23 presentasjoner, gjennomganger. Så da er grunnlag for eksamen, og spørsmålet kommer til å bli hentet herifra. Så jeg ikke har fått noen innspill om spesielle temaer de har lyst til å ta opp, så jeg bare plukker ut noen ting. Jeg sier ikke at dette blir det spørsmålet blir hentet herifra, men de kan jo tenke ikke at jeg prøver å hente opp i hvert fall en del viktige ting, en del av de viktigste tingene som jeg har gått til å gjøre nå. Og Bitcoin White Paper er selvsagt sentralt på alle vis. Her vil jeg anbefale dere å lese gjennom den annoterte versjonen, fordi den inneholder spørsmål og svar som hjelper til med å forstå white paper bedre, gir ut via informasjon. Så er du usikre på white paperet, studer dette på nytt. Så det er jo da kjernen i white paper. Vi har jo gått nøye gjennom dokumentet, kapittel for kapittel, nesten setning for setning. Her er, og jeg er litt usikker på om vi har vist denne her, men muligens. Dette er da den originale e-posten som ble sendt ut 31. oktober 2008 av Satoshi Nakamoto, der hen kun gjorde den nye elektroniske nye systemet for elektronisk kontanter. Og det er jo etter kort en ganske berømt både e-post og åpningssetning. I've been working on a new electronic cash system that's fully peer-to-peer with no trusted third party. Og så ramsa, ja, så blir jo lenket til Bitcoin dokumentet, whitepaper gitt, og hovedinnholdet i hoveddelen av systemet, hovedegenskapene. Og først og fremst er det da løsningen av double spending, dobbeltbrukproblemet. Og dokumentet beskriver hvordan dette har vært løst. Og husk at det her er å snakke om et desentralt nettverk, et node-til-node-nettverk. Og ingen hadde klart å løse det før Bitcoin.
dette var vel hovedinnovasjonen. Og så er det andre viktige deler som blir ramsa opp her. Det er ingen sentralbank, ingen som utferder mynter eller elektroniske mynter. Ingen tiltrodde tredjeparter. Deltakerne kan være anonyme. Da vet de at det ikke er helt tilfelle. Deltakerne er pseudonyme. Så akkurat der var en kanskje en liten overdrivelse da. Nye bitcoin blir til et i sammenheng med proof of work metoden. Man kaller det da hashcash style proof of work. Hashcash var et begrep som Adam Back lanserte, og Adam Back er jo da referert i Bitcoin White Paper. Og proof of work, i tillegg til at nye bitcoin blir frigjort i den prosessen, så er jo det enda viktigere at det er dette som da sikrer mot dobbeltbruk. Det er dette som sørger for sikkerheten i systemet. Så det var hovedinnholdet, hovedegenskapene, slik Satoshi Nakamoto beskrev det i 2008. Og som de vet, så ble systemet sett i drift 3. januar 2009. Og de vet også den etter hvert ganske berømte startblokken, The Genesis-blokk, og teksten som var skriven inn der. Så da pekte mot finanskrisen og bitcoins et alternativ til dagens finanssystem, og det problemet som dagens finanssystem har ført oss opp i. Definisjonen av en bitcoin er, så de kanskje husker, er IKEA og digitale signaturer. Denne figuren er sentral i bitcoin-dokumentet. Må nok studeres kanskje flere ganger, for han er litt vanskelig å få hodet sitt rundt. Og så var det en nyttig klargjering her med hva som da hører til blokkskia og hva som er utenfor blokkskia. Det er samme figuren, bare at det her er delt inn i det som finnes på blokkskia, det som absolutt ikke skal være på blokkskia. Men studer figuren og sørg for at de forstår den, i hvert fall i grove trekk da. Hvordan en bitcoin skifter hånd, altså går ifra eier til ny eier. Så da er IKEA og digitale signaturer. Og så var det, hvordan lager en digital signatur? Hva er en digital signatur? Vi starter med for eksempel et PDF-dokument. Kjører da dokumentet gjennom en hash-funksjon. Og vi får det som heter et meldingsavtrykk. Meldingsavtrykket, da krypterer vi med den private nøkkelen. I bitcoin kan vi tenke oss en transaksjon. Så da blir kjørt gjennom hash-funksjonen og signert med den private nøkkelen. Det blir akkurat det samme om det da er et PDF-dokument som utgangspunkt eller en annen tekst. Og vi får da en signatur. Nettverket i enten mottakeren eller nettverket, hvis vi tenker på bitcoin da, må verifisere at dette stemmer. De har signaturen. De har den offentlige nøkkelen, så da er mottakeren og transaksjonen eller dokumentet. Og ved hjelp av den offentlige nøkkelen så kan vi få tilbake dekryptyra. Signaturen får tilbake meldingsavtrykket. Vi har også PDF-en eller transaksjonen om du vil. Den opprinnelige informasjonen som ble signert.
kjører den gjennom hash-funksjonen, samme hash-funksjon selvsagt, får et meldingsavtrykk, sjekker da disse. De like? Hvis så så har vi verifisert at signaturen ekte, at dette alltid i orden. Dette hovedtrekket I den prosessen. Enten det gjelder bitcoin eller det gjelder nesten hva som helst med digitale signaturer. Det slik digitale signaturer virker. Det en spesiell bruk av offentlig nøkkel kryptografi. Så har vi videre den dynamiske maktfordelingen I bitcoin og et sentralt tema. Vi har identifisert tre hovedgrupper I bitcoin-universet. Det ikke også flere, men dette de tre viktigste. Med tanke på maktinflytelse når det skal gjøres større endringer. Vi har bitcoin-brukeraden, så da fullnode, de som kjører en fullnode, og en fullnode vet du, du har lastet ned bitcoin-programvaren, bitcoin core, og du har lastet ned hele bitcoin-blockchain, og verifisert hele blockchain fra start til slutt. Det en fullnode. Vi har graveraden, miners, og vi har utvikleraden, så den tredje gruppa. Og vi har her Montesquieu I midten, mannen som lanserte tredeling av makt I maktfordelingsprinsippet I lovgivende, utførende og dømmende makt. Det jo hovedindelingen I hovedmodellen for vestlig demokrati I hovedtrekk. Og I bitcoin-sammenheng så kan vi tillate oss en forenkling der vi sier at utvikleren de som skriver loven, de skriver koden. Og code is law, husker de, Larry Lessig. Code is also law, kan vi si. Så utvikleren skriver lovet. Graveraden, de regjeringen I denne sammenheng. Lovgivende jo, så de vet Stortinget. Graveraden de som står for den daglige gjennomføringen og sørger for at transaksjoner blir håndterte, pakket I blokket, blokket lagret på den stadig veksende blokkjøen. Så graveraden regjeringen vår. Og fullnode bitcoin-brukere de som til slutt kontrollerer og sørger for at alt går rett for seg. Det den dømmende makt I her. Dette kom spesielt godt I syne for 4 år siden. The block size war, altså krigen om blokkstørrelse, kulminerte. Da var det en spent situasjon, og brukeren, fullnoderen, tok til slutt så å si, saken I egne hender, og tvinget egentlig da graveren til å akseptere den endringen som heter Segwit, uten egentlig å forplikte seg til en dobling av blokkstørrelsen, som også lå I det opprinnelige forslaget. Men det viktige her var måten fullnoderen kunne på sett og vis tvinge graveraden over på til å godta den endringen. Nå ble det ikke dette, til slutt så ble det ikke dette spilt ut I full, vi fikk jo ikke den fulle konfrontasjonen som vi kunne ha fått da. Det ble et slags kompromissforslag til slutt, ofte det jo kompromiss. Så til slutt vinner frem da. Og graveren også fullnode, som blir sagt her. Det også viktig. Graveren må kjøre en fullnode for å fange opp transaksjoner. Så det nødvendig. Men I tillegg så har jo de spesial både utstyr og spesialprogramvare for selve graveprosessen da.
i starten vet jeg jo at dette var en og samme funktion. En fullnode var også en graver, hadde all nødvendig programvare. Satt også i Nakamoto, laget jo bare en stor klump programvare, så var både, altså inneholdt alt, til og med i Bitcoin lommebok. I senere tid har dette vært løst opp, slik at i takt med spesialiseringen som skjedde i Bitcoin. Så har vi den lagdelte arkitekturen, som også er viktig i Bitcoin, så i mange andre tilsvarende system. Da. Igjen, det startet ut så en stor klump med programvare, og så har det utviklet seg over tid til å bli flere lag med sine spesielle, distinkte oppgaver. Og det for å få det ryddigere og mer fleksibelt, selvsagt. Du har den basisarkitekturen som inneholder de grunnleggende tingene, så node til node-nettverket, routing og transaksjoner, routing og blokker, blokkjede, altså lagringssystemer, så ser vi hovedblokkjede og main chain, så det også heter. Vi har konsensusreglene og konsensusmetoden. Konsensusregler er ikke det samme som konsensusmetode. Metoden heter proof of work. Konsensusreglene, det er jo spesielle regler som gjelder for hvordan nye blokker skal aksepteres i bitcoin-systemet. Og vi har ikke minst den innebygde valutaen bitcoin i vårt tilfelle. Dette er basisarkitekturen. Så har vi et møllelag. Og det viktigste i øyeblikket må vi si er betalingskanaler, og det som heter Lightning Network. Så da gjør det mulig mye raskere betalinger. Og det er Bitcoins svar på kapasitetsutfordringen. De husker Bitcoin-trilemma, der vi har tre sentrale egenskaper. Desentralitet, sikkerhet, kapasitet. Og da Bitcoin i basisversjon, basisarkitektur, bevisst har offret kapasitet for å styrke de to andre. Maksimal desentralitet og egentlig maksimal sikkerhet. Da må du fire på ett av de tre kravene, og Bitcoin firte på kapasitet. Har dårlig kapasitet i utgangspunktet. Med Lightning er det også kompromisset, så øker kapasiteten, offrer litt av sikkerheten i selve Lightning, men det er jo forsøkt bøtt på, slik at det skal være sikkert nok. Og Lightning er viktig. Lightning Network er i kraftig vekst. I hovedtrekk, nå nærmer vi oss slutten her på denne timen, men i hovedtrekk da, når du må opprette en betalingskanal for å bruke Lightning Network, og måten du gjør det på, det er at du deponerer, du lager et depositum egentlig, du låser fast bitcoin på hovedkjøen i noe som heter Hashed Time Lock Contract, HTLC. Det er en slags enkel smartkontrakt, eller egentlig en enkel smartkontrakt. Begge parter, i den enden, du må jo opprette en betalingskanal til noen, og begge må jo da gjøre det her. Og de må koordinere dette fordi måten denne bitcoin blir låst på er at det er i form av en multisignatur, altså 2 av 2 multisignatur, det vil si at begge parter må signere på transaksjonen for å på en måte oppheve og avslutte kanalen, både opprette og avslutte kanalen. Og så lenge du har åpnet en kanal, alt i orden, så kan du
fortsette, om ikke i det uendelige, så kan du fortsette lenge og bruke den til å betale hvem som helst egentlig. Ikke bare den du har opprettet kanalen til. Fordi dette er jo et stort nettverk som er likevel mer sentralisert enn Bitcoin-nettverket. Men via det nettverket så kan du rute en betaling omtrent, så minner vi også mye om internett TCP/IP-routing. Det er da store trafikkryss med mye mer trafikk enn, sant? Det er ikke jamfordelt i internettnettverket. Det er noen store trafikkryss som har masse trafikk og sammenlæsere i Lightning-nettverket. Men du kan altså da, i hvert fall i teorien, rute en betaling til nesten hvem som helst i Lightning-nettverket. Og når du er ferdig, så blir den låsingen opphevet. Du overfører balansen du da har igjen til hovedkjøen. Og dette er to transaksjoner på Bitcoin-hovedkjøen. En transaksjon for å opprette en betalingskanal, en transaksjon for å avslutte den. Det som er bra med den nye oppgraderingen Taproot, som nå er sett i drift, er at denne typen, altså HTLC, denne typen depositum på Bitcoin-hovedkjøen ser nå ut som en hver annen transaksjon. Det er umulig å skille den typen transaksjon fra andre transaksjoner. Ergo er personvernet styrka. Ja. Så var vi faktisk ferdige med det. Jeg har planlagt å gå gjennom i dag. Da tror jeg vi tek 10 minutters pause og håper at vi har med oss Peter når vi da starter opp at cirka klokka 1.